en gang, og Kaid var på bandit side. Oi, jeez, det er lucky. Nice! Si det, unnskyld. Det er han. Jeg er inne. Har du? Jeg tenker å flashe en øy. Gå inn. Ja, det er klart hans på Bravo. Jeg dekker gangen, jeg. Ja. Jeg holder nede, jo. Jeg dekker døra. On my ping. Kom meg inn i gangen. Kul. Jeg griller han. Nydelig. Junk! Oi, det var felles i det. Herregud. Du, dette her var dominans, altså. Så var det hans? Nei, mine? Hæ? Han griller han godt. Ja. Slå alle spikker i en bra måte, og en av... Lag en video på den, sier jeg bare!